Man har veldig ofta hørt folk säga at min ætfer skal nok visa hvor bor i mer, og vi skulle visa spekføre og kærløyga, og altså andans frukter. Hvis du sier de elsker Jesus, og øya Jesus, og øyelig bøgnfruer, og mildur, og bleitur, og alt det her, så er det et preg om det at du er sannur. Det kan det være, men det er ikke givet. Hvis du er en kettare, en totaler kettare, og kvetter en kettare til en falsklærare, en som hever en falska lære om Jesus. Da trykker at Jesus var skaptur, det nokta hans goddomløyga. Det sier han gjørst en dæmonur i helvete, at han døy andalige. Det trykker ikke på opprørsen likamsins, at han røys opp fysiskt. Det trykker ikke på at han skal komme atter likamlige, og at det skal komme tusenar av rujtje. Imist alt møvelig sovrit. Og så trykker det på goddomløyga menneskene, til litt av mennesker opp, men så ikke til at Jesus er god ved stauren G, at han er andre personer i trøyandene. Ja, kvart nytt det så, hvis du ikke trorst rett og har rett å lære, så sørst du ikke. Er du kommet til handan Jesus, som du snakkar om, og fylgjer hæson, så hev du ikke Jesus. Hatt ikke Jesus. Og så kanst du, sørst du, et religiøst menneske. Så en religiøs menneske gonger det ut på. Ongan tog jeg sinta. Til dømes så en buddhist, eller en bahaiare, eller oksjåret. En religiøs menneske som ikke øyer en utved, som ikke øyer en endurløsjen, som ikke øyer en sottargjer og sintana fire djeving og vaskan. Ta øyer vi det Jesu blaue. Så her er du fengaver, her er alt gonger inne på at du skal klare en møvelig oppgave til å være syndafruer, det klarer du aldri. Så et religiøst menneske, som vi allmakt strøyest ved seg selv, det kan godt være et bedre, mer fullkommen menneske enn et frelst menneske. Uta til, men egentlig ikke. Et frelst menneske her til øye frelsene, til øye Jesus, og så grøy det til balsam til svalene, og det gjør det holdt, det gjør det stand, men og til frelste mennesker, her er det til, jeg vil fylgja Jesus, jeg vil heve honom, og tjene honom vi åren, og vi har vittne om han, og få andre å fylgja honom. Og tan rattvursa støvan, som du øyer i Jesus, hon gjer til føran fyrir du vil littur opp syndaren er vald, så syndaren ikke langt vald av der, men du tror ikke syndafruer. Hever du hese tingene på plass, så hever du fri, og du gonger ikke langt i en evig strøy ved til sjálvan. Du kommer i ved til sjálvan. Det som det nu går ut på, det er at elska god og elska medmennesker, og tingene blir mer klar og øynfalt. Og frelsene øyer du i Jesus. Frelsene øyer du ikke til at du klarer nekka. Sørst du. At du måner mellom til religiøse mennesker og til frelste mennesker. Ja. Nei, læran om god, godslæran, doktrinen, det er hvordan du sørst god. Og sørst du han ikke rett, så som Bibelen lyser han, sørst du han ikke, ok, det kan være akkur lite ting som er imist, men hvis du ikke sørst han grunnleggende rett, hvor han er, sørst du.
Öll ratskikkai, tryggvande folk som jeg kjenner til, som jeg snakkar vi, de sier at jeg er øyne til at Jehova vittner, de er ikke kristen. Og det er grunda av tar syn av Jesus. De sier han vera erkeangelen Mikael, og de sier han vera skaptan. Han er ikke Jehova god. Han er en godur. Hatt det så lengt ute, sagt du. Så vi drar alle øyne om til at hatt er for dum, hatt er utanfyr. Hatt er utanfyr, ja? Ja, men hver er så grønnsan? Hver er så grønnsan? Jeg har møtt Pinson. Pinson, som sier at det er Jesus skapte. Og hver er få det fra? Ja, men det får det fra sånn nøytøymans falske bøyblion. Bøyblir yngre enn 1800 fors. Det lærer det. Bei Victorsa og Dalsa bøyblir lærer det. At Jesus røyser opp i andan. At han ikke røyser... Du kan finne det ui her at Jesus bare røyser opp andalige. Ikke likanlige. Når læreren hever utrolig nek å si, ja. Utrolig nek. Læreren er egentlig løsningen av hvor god det er. Hvor god det er. Og heldig til god vær en helt annan enn han som han verlig er. Og det er han som du sart fyr der i andan. Så sart du ikke god. Og har du møtt til gode en gode som du har en falsklære om, så har du ikke møtt gode. Til her du hever, som det stender i 17 Korinther 11, 17 Korinther 11, 4 til 11 her, 4 til 1. Her stender om en annan gledebåskap, og en annan anda, og en annan Jesus. En annan Jesus. Ja, men det hang sammen. En annan Jesus. Hvordan forstår en annan Jesus? Jo, vi til at du hørte en annan gledebåskap. Men når er det en annan gledebåskap? Jeg tar han ikke fra, og i viktig likla punktum, så er det ikke Jesus, så møter du en Jesus til ikke Jesus Kristus, jeg vet ikke hvor det er. Og først du en anda til ikke hele anden. Det er ikke hele anden, nei. Tog er læran og almindelig viktig. At hun er rødt. At hun er rødt. Så læran er en triinger av dig. Du måste også känna god. Utfra samma vitrött lärne och fylgja honom. Känna Jesus och fylgja honom. Det hong sjån det samman. Sagt du, lär du till att Jesus var skaptur, så hever du en god som skapar en annan god. Ja, skapar han en god, så kan han skapa flöjre. Och så är det allt i att man också för att lära till att vi till lite god där. Ja, tror du att en för var bara god färg och han skapade god son och nu är vi lite god där. Hvis vi är lite god där så kommer vi växa upp till att bli större god där. Så för god och en goda familj. Hatt inte kristendomar. Hatt en kultisk lära. Når god er færen, soneren og halvtje anden, tar alle, tar trutje personer, tar alle lykka nek god, saman som tar hver som leie. Du tar og en god, trutje personer, men ikke trutje god der. At det grunnleggjande. Du lærer om god, du lærer om Kristus, du lærer om skapanna, du lærer om frelsuna. At det er all sera viktig ting.
om skapanna, om Krist, om hans natur, hans goddomlega, hans evige goddomlega, om god fægir, om skapanna, om frelsuna. Viktig ting, viktigare enn et opplevelse, viktigare enn okkur grøying, det er overra. Viktigare enn det. Det er særst du hever oppleva alt. Ta du kom forbi alt, jeg vil jøkken alla trommelene. Alla min jøkken, jeg vil oppleva alt det der. Anstøv på grøyngar og nøygaver og fløyre fyrir, altså. Og tar man så ser fastlæro, hva det og man kjenner til det, hvordan det føles, og hva det og så lærer, kjenner man så sannlagan ordentlig klart, man hokser om det tingene du fløy i år, og så stender ut og føler ordentlig frien og nøgtsemene av at kjenne sannlagan, og ut og livet sammen ved gode, og i sannlagan. Det gjør en fri, det gjør en stabilitet, og det gjør en styrke, det gjør en støvulaga, en støvulaga. Det stender om det er Jesaja. Jesaja, det stender om et eller annet, at støvulaga og fri, jeg minns akkurat. Men jag kan kosta åra. Stability of thy times eller något. Och här ständer också en peace in knowing och att känna du vet. Det ska vara stabiliteten och frieren. Känna och vita. Inte bara i teori, inte bara i hödden, men at kjenna hese tingene, sånne lærerne, og i godsløyvene. Så du ikke bare stender i en parti av sannløgene, men du stender i sannløgene ødlun, vel og vilja grundavur, vel og vilja etableravur. Man har en djevat her til, amen.